Ok, da er vi klare. Dette er deregulering som er temaet i dag. Regulering av kryptovaluta. Blockchain-teknologi, kryptovaluta. Det er først og fremst kryptovaluta. Det er valutaen som skaper problem her. Ikke blockchain-teknologien i seg selv. Vi går rett på regulering, for vi skal se en video med en som heter Lawrence Lessig. Den er ganske lang, så det tar mye tid. Og hvis vi har tid igjen, så repeterer vi fra sist valutahandel. Men hvis ikke, så får det bli senere eventuelt. Vi skal se den videoen, Deja Vu All Over Again. Thinking Through Code and Law Again. Ja. Foreslår at vi ønske for dere, så forandrer vi siste forelesing fra onsdag 21. til mandag 19. Og da må vi ta den i Vestlandsforskning sine lokale. Hva hender er, det kan vi nå finne ut. Ikke langt herifra. Ja. Rett på regulering av kryptovaluta. Det har vist seg problematisk, vanskelig. Litt av samme som regulering av internett i sin tid. Vi er jo ikke helt ferdig med den biten heller. Videoen som vi skal se, den sammenligner av regulering av blockchain kryptovaluta med reguleringsutfordringene på internett. Så det er også en historisk video. Mange styresmakten har problemer med å finne ut hva er dette for noe. Hva slags vesen er kryptovaluta? Er det penger? Fordi hvis det er penger, så er det spesielle lover og regler som gjelder. Er det ikke penger, men derimot verdipapir, så er det andre lover. Verdipapirlov, jeg kjenner dessverre ikke loven. Men det har ganske store konsekvenser hvor dette blir definert så. Og det er ulikt ifra, det er ulik definisjon, ulik tolkning ifra land til land. Det er ingen felles oppfatning av hva er dette for noe. Men i Norge da, så er det kanskje mest interessant for oss, så blir bitcoin og altså kryptovaluta, blir definert som et formuesobjekt. Det er da begrepet skattemyndigheten bruker. Og det er det samme som aksjer, verdipapir. Det kommer inn under de samme reglene. Det er ikke penger. I Norge er bitcoin og kryptovaluta ikke definert som penger. Skattemessig, så er en viktig del av reguleringen her. Kjøp og salg av kryptovaluta medfører skatteplikt, eller plikt til å opplyse skattemyndigheten om resultatet. Hvis du har gevinst og salg av for eksempel bitcoin, så må du betale inntektsskatt. I fjor var den satsen 24%, i året er den 23%. Den har gått litt ned i siste året. Og skattemyndigheten oppgir at det ble oppgitt 1 milliard kroner i gevinst på kryptovaluta i 2017. Det vil si at staten fikk inn 240 millioner pluss formuesskatt. De fikk sikkert inn 250 millioner i 2017. På noe som de ikke liker. Staten er ikke så glad i denne nye valutaen. Det må vi bare fastslå. Men det er jo kjekt, 250 millioner, ok. Vi teker dem i. De vil jo ha skattepengene, selvsagt vil de da. Det de er redde for er at det er ganske mye som ikke er gitt opp. I kryptovaluta så er det jo fristende for mange. Tenker som så at dette finner staten aldri ut.
Jeg mener, jeg må jo selvsagt si at det er en dårlig idé. Jeg mener jo òg at det er en dårlig idé, fordi med kryptovaluta og blokkjede så skriver du historikken inn egentlig for alltid. I alle fall snakker vi om bitcoin og de valutaene. Staten har god tid på seg. Det er ganske sannsynlig at de før eller senere vil finne ut hva de har handlet for, hvis de har handlet. Så om det går bra i år, ikke vær trygg for at ikke de ikke finner ut. Det blir jo gjort stadig fremskritt når det gjelder analyseverktøy. Da analyserer blokkjeden, særlig bitcoin da. Det er først og fremst bitcoin vi snakker om her. Finns det etter hvert mange både program, men også bedrifter som spesialiserer seg på analyse av blokkjeden og klarer å finne ut hvem er det som bitcoin tilhører, hvor hen har de beveget seg. Altså de har mange finurlige metoder for å finne ut dette. Og dette det ligger jo oppe på nettet. Du mangler bare den koblingen mellom informasjon på blokkjeden og deg eller maskinen din, IP-nummeret. Klarer du å få tak i det, da, ja, da blir det en... For deg som da har prøvd å lure om det, så blir det da en saftig restskatt eller bot. Formueskatt også, ja. På like linje med annen formue. Det kom nettopp en ny, en oppdatert kvitvaskingslov. Den kom jo først og fremst fra EU, og Norge har da innarbeidet den i sitt lovverk. Og nå blir også vekslingstjeneste for bitcoin, kryptovaluta, omfattet av de nye lovene. De som nå driver vekslingstjeneste for kryptovaluta, er pålagt å identifisere kundene sine. Slik var det ikke tidligere. I Norge har vi ingen spesielle regler for denne nye finansieringsmetoden, ICO, altså Initial Coin Offering. Det betyr jo ikke at det er fritt fram for å starte noe slikt her i landet. Ja, for så vidt er det fritt fram, men det er jo atskillig risiko. Fordi om det ikke er spesifikke lov og regler her, så betyr ikke det at det kan bli en tilbakevirkende effekt her. Så det er nok risikabelt å starte den type finansiering. Det vi heldig ikke har, det som er, jeg burde skrive inn, en viktig ting her, altså, dette er nytt for myndighetene. De vet ikke helt hvordan de skal regulere det. Det er uklart for de som starter bedrifter på dette området. Usikre på hva kan de gjøre, hva kan de ikke gjøre. Mange har etterspurt det som heter en regulatorisk sandkasse. De husker, vi vet hva en sandkasse er. De har vært i en sandkasse. Der kan du leke deg innenfor ganske trygge omgivelser. Og det er nettopp poenget her også. En regulatorisk sandkasse, der kan du prøve ut ideer sammen med myndigheten. For å teste, er dette innenfor, utenfor regelverket, før du har sett i gang for alvor. Flere land har opprettet denne type utprøvings, altså laboratorier om du vil. Og da blir det et samarbeid mellom myndigheter og de som vil starte business på dette området. Det er en bra ting. Det burde vært gjort i Norge også. Jeg tror vi må si at vi har et finanstilsyn som er ganske bakpå på dette området. Rett og slett. Og heller ikke departement som er frempå på dette. Dette skulle vært på plass egentlig. Det er ikke det. USA er det ulike regler fra stat til stat. Det er det jo på, sant, jeg vet jo, det er på mange områder. Noen stater har dødsstraff, andre har ikke.
Her er også ulik håndtering av kryptovaluta. Det er ingen felles, ingen føderale regler for kryptovaluta, så langt jeg kjenner til. Du har startet med streng regulering. New York, de utarbeidet for et par år siden noe som heter BitLicense, lisensordning for de som vil drive innenfor bransjen. Den er ganske streng og ganske dyr. Det resulterte i at mange trekte seg ut av New York. Opererte ikke lenger i New York. Det ble for krevende. Andre stater, først og fremst Delaware, har gunstige ordninger, gunstig regulering og for så vidt all næringslivsaktivitet og kryptovaluta. Store forskjeller. Og på globalt nivå, det er klart at de landene som har utmerket seg med å være liberale innen finanspolitikk, finansregulering, det er de som også er liberale og attraktive på dette området. Schweiz, vi vet jo at Schweiz er et finanssentrum, har vært i 100 år, mer enn da. De prøver også å trekke til seg kryptoaktivitet, kryptobedrifter. Du har skatteparadis og Jersey, Cayman Island, ja, den typen. Det er også attraktive plasser for de som driver aktivitet som kan være vanskelig i en god del land. Da vil de ofte registrere selskapet. Ja, Malta har utmerket seg. Singapore kjenner vi også som et finanssentrum. Liberale regler for næringslivet. Ikke på andre områder. Singapore er jo å rekne sin politistat egentlig. Men på for næringslivsaktører så er jo Singapore voldsomt bra. Det finnes et initiativ som heter Global Digital Finance. Og det er da mange mindre organisasjoner som prøver å få på plass globale retningslinjer. Prøver å hjelpe styresmakten til å komme fram til et sett grunnleggende regler for håndtering av kryptovaluta. Den blir jo driven av aktørene selv. Det er ganske alvorlig å bryte altså de reglene, og det er særlig innenfor hvitvasking. Det er to ting myndighetene slår hardt ned på, det er jo hvitvasking. Det vil si, hvis du er en liten aktør, så slår de hardt ned. Hvis du er en stor bank, så kan du komme unna. Slik er det bare. Danske Bank kvitvasket 2000 milliarder kroner. 2000 milliarder kroner fra en filial i Estland. Men når du kommer opp i det størrelsesområdet, så stort sett så går de fri da. Toppsjefen møtte jobben da, men jeg tviler på om noen blir fengslet. Vi får se. Men er du en liten tass inn og driver med bitcoin eller kryptovaluta, så kan du være sikker på at det er ingen formildende omstendigheter. Tvert imot. Og det er kvitvasking så viktig. Det er terrorfinansiering. De to tingene er kjempealvorlige. Sett ifra myndighetens side. Kan de knytte noen av dem til aktiviteten din, da er du ille ute. Da kan det gå skikkelig gale. Kvitvasking, terrorfinansiering. Skatteunndragelse blir nok sett på så litt mildere, ikke fullt så gale, jamt over. Dette kartet viser da regulering rundt omkring i verden. De røde er da, her ser de forskjell på denne oransje, her er rødt. Rødt er da, der er kryptovaluta, bitcoin og liknande, forbudt. Til dels strenge straffer hvis du blir tiken for å tiken med bitcoin eller andre kryptovaluta. Det er noen land der i Asia. Nepal, Bangladesh og Vietnam. Der er det totalforbud. Sammenleis i Algerie og Marokko. Og Bolivia,
og Ecuador. Av ulike, visse ulike grunner, men der er det totalforbud. Og så er det da strenge reguleringer av de som er oransje. Kina sier de er i den kategorien. Jeg vet aldri helt hvor hen Kina, hva sier de dette ned på. Av og til så kommer de med signal som gjør at bedrifter blir strengde, flyttet ut. De har litt like, uklart forhold. De har strammet inn. Det har de gjort. De grønne er jo de områdene der kryptovaluta er helt legalt. Det er jo da i Norge, sant? Det er ikke forbud mot å bruke, kjøpe og selge kryptovaluta i Norge. Du må bare holde deg til skattereglene da. Ellers ikke noe som er forbud mot. Det var flere som hadde forbud mot kryptovaluta tidligere. Det har gått ned i det. Og de landene som de så der, i denne bransjen så er ikke de voldsomt viktige, sant? Spiller ikke voldsomt stor rolle for utviklingen om Ecuador og Bolivia har bannlyst bitcoin. Ikke for å si noe gilt om de landene, men det er jo ikke de som leder utviklingen her da. Så det er mer så kuriositet. Det er jo de andre landene som er viktige her. Og voldsomt mange har jo ikke tatt stilling til dette. Har ingen, hverken pluss eller minus. Det gjelder jo mer enn halvparten av landet. Men som vi så i kartet her, Europa er legalt. Sammenlagt Nord-Amerika. Så kan si for det viktigste området utviklingsmessig for kryptovalutaen, med unntak av Kina, så er det også en viktig land. Så er det for så vidt avklart. Det er lovlig, det er ikke noe problem. Japan er også viktig, der er det samme. Spørsmål, Oskar? Restricted i Kina. Ja. Så det er en ny... Ja, og da ser du også Saudi-Arabia er forbudt. Jeg må ta og oppdatere. Gå fort. Ja, godt eksempel på hvor fort det går. Da må jeg sjekke den for deg og laste opp at det er bra du følger med. Ja, skepsisen er jo klart en. Dette er ikke kontrollert, og myndigheter liker ikke ting som de ikke kan kontrollere. Det kan vi jo varsle, uansett hva det gjelder, og særlig innenfor økonomi og penger. For dette er jo penger. Selv, uansett hva myndigheter kaller dette, så må vi si det er penger. Og det er klart det er en viss fare for kriminell bruk. Fordi, altså på grunn av graden av anonymitet, ifra full anonymitet for enkelt kryptovaluta til delvis anonymitet, slik som bitcoin. Bitcoin er ikke anonymt, men delvis anonymt. Og det fungerer omtrent som kontanter. De vet jo at kontanter er det foretrekte betalingsmidlet for i kriminelle miljøoperasjoner. Ingen sporing, det sier seg selv. Og derfor blir dette også attraktivt. Den andre siden av den delvise anonymiteten er jo fristelsen til å skjule verdier under beskatning. Det også kan være et problem. Og som sagt, kvitvasking er jo også en fare på grunn av igjen anonymitet eller delvis anonymitet. Vi har regulering som omfatter ulike grupper, ulike målgrupper. Først og fremst er det de som driver innenfor bransjen, og da først og fremst vekslingstjeneste. Vekslingstjenesten er jo da bru i mellom det ordinære pengesystemet og kryptoverden. Det er jo der myndigheten først og fremst kan sette inn tiltak. Det er der de kan kontrollere. De har ikke mye muligheter innenfor krypto
universet har de liten mulighet. De kan ikke gå inn og stenge ned servere her på grunn av peer-to-peer-teknologien. Altså, det går ikke. Ikke kan de stoppe transaksjoner. Så de har liten mulighet innenfor selve systemet, men de kan på en måte ta vekslingstjenesten der du går inn og ut av kryptovaluta. Det er de svake punktene sett fra krypto-sida. Og nå, det er klart at reguleringen blir strammet inn. Det siste nå med identifisering av kunder. Krav om system for å avdekke hvitvasking. Og så blir sett krav også til bitcoin-vekslere og andre krypto-vekslere. Og så er det regulering som påvirker hver og en av oss. Og det er først og fremst de skattemessige reguleringene. Og da, hvordan blir dette definert i skattesystemet? Det påvirker jo de av oss som eier kryptovaluta. Da skal vi snart sette i gang videoen med Lawrence Lessig. Han er jusprofessor, Harvard. Han er en av de mest kjente, skal vi kalle det, internett. Forkjempere, internettenkere. Han er virkelig en av de virkelig store. Han skriver mange bøker, viktige bøker. Jeg var inne på tidligere, han er en av grunnleggerne av det som heter Creative Commons. Og det er da en ny type opphavsrett, lisensiering. Vi vet at med tradisjonell opphavsrett, copyright i engelske miljø, så er det enten eller. Enten så har du, hvis du ikke gjør noe, så har du, i hvert fall i Norge, så er det opphavsrett. Du legger bildet ut på bloggen din eller på Facebook eller hva hen. Ja, Facebook var et dårlig eksempel. Da er det vel Facebook som har rettigheten. La oss si at du har en blogg da, så ikke eier du noen andre enn deg selv. Du poster et bilde. Hvis du ikke skriver noe som helst, så har du opphavsrett til det bildet. Hvis noen andre bruker det bildet på nettet, så bryter de opphavsretten din, og du kan saksøke dem. Det er ganske strengt det der, og selv om det blir mye misbrukt. Med Creative Commons, så kan du gi ulike typer lov eller rett til de som har lyst til å bruke det. Du kan legge det på en måte nesten helt åpne. Eneste du krever er at de skal si fra hvem er det, hvem har de hentet bildet. De skal kreditere deg. Det er på en måte nesten helt åpne, nesten åpnet. Og så har du ulike grader helt til like lukka som den vanlige opphavsretten. Det er et kjempebra system. Se på det. Hvis de er avhengig av å bruke bildet på, uansett, trenger de bildematerialet, så er de nødt til å sjekke rettighetene. Søk da etter Creative Commons-lisenser. Ja, jeg begynner med å vise videoen i YouTube, fordi da får de sett hvordan han ser ut. Det er voldsomt viktig da. Og så skifter jeg til Vimeo. Det er litt ulik. Det var YouTube, ja. Skifter til Vimeo, for den viser bare presentasjonen uten teksting.